til dette med utbytte på oppkjøpstidspunktet. Sant? Grunnen til at vi ikke tok det i forbindelse med den egenkapitalmetodeoppgaven, det var jo det at det var ikke noe utbytte per oppkjøp. Hva var det, høsten 2012, oppgave 4, og der var det jo sånn at det var utbytte også på oppkjøpstidspunktet. Det var et utbytte i balansen på 100 000, og så kjøpte vi 80%. Det vil si at i det vi kjøper disse aksjene her per 31.12, så vet vi at i løpet av kort tid, i løpet av noen måneder, bare skal avholde generalforsamling, så kommer det 80 000 inn på konto. Og det man har gjort her, da, det er at man har trukket fra i kjøpesummen. Man har tatt kjøpesum pluss noen merkostnader i forbindelse med analysearbeid til en analytiker. Og så har man trukket ut det utbytte. Vel så naturlig, jeg har sagt det til dere før, men bare gjenta det, for slik at dere skal huske det her med utbytte. Vel så naturlig hadde jo vært å plusse på 80 her oppe. For hva er det du betaler for? Hva er det du betaler dem til sammen 3500 for? Jo, du betaler for egenkapital i selskapet, men du betaler jo også for den utbyttefordringen på 80 000 som du skal få. Så egentlig ville det vært like naturlig å tatt utbyttefordringen med her oppe, under det du betaler for, i stedet for å trekke fra her under. Rent logisk. Altså, summen blir akkurat det samme hvor du gjør det hen, om du trekker fra kjøpesummen på 80. Men egentlig så ville det kanskje vært naturlig å ha sagt at kjøpesummen var 3500, og at du i det du mottar for den kjøpesummen, også er inkludert en utbyttefordring på 80 000. Men spiller ingen rolle, men rent logisk. Og det er nok noen oppgaver der det er gjort, det jeg akkurat har nevnt nå. Ja, før vi går på dette med avskrivningsperiode, så kanskje vi bare skal ta dette med utbytte. Bare nevne kort den oppgaven som var nå i vår, da, knyttet til utbytte. Og her er den oppgaven. Og det var oppgitt, var ikke oppgitt balanse, oppstilling, men det var oppgitt liksom post for post for post for post. Og da skulle du først beregne maksimalt utbytte. Dette er våren 2014, den oppgaven jeg nevnte for det. Jeg tenkte bare vi kunne like godt bare nevne kort da. For her har du først oppgitt sum med eiendeler, og så står det FoU på 5 millioner. Det er helt unødvendig, for det gjaldt for de gamle reglene, så gjaldt skulle du trekke fra FoU da, som såkalt et tvilsom eiendeler. Men det var det, slik at etter dagens regler er den unødvendig. Så står det egenkapital, aksjekapital, overkurs, opptjent form for vurderingsforskjeller og annen egenkapital på 3 mil. Og så står det avsetning for forpliktelser, langsiktig gjeld og sånn. Du får oppgitt hele balansen i tekst på en måte. Og så sa jeg til dere at vi har en tung beregningsmetode egentlig i lova. Der det står beregning skal foretas på grunn av balansen i selskapet sist godkjent regnskap. Likevel at den registrerte aksjekapitalen på beslutningstidspunktet som skal legges til grunn dersom det har vært aksjekapitalutvidelse mellom 31.12 og generalforsamlingsdatoen. Beslutningstidspunktet er generalforsamlingsdatoen. Og så står det, gjør fradrag for kreditt, ja, men så står det også har tilbake netto eiendeler som gir dekning for selskapets aksjekapital og øvrig bundet egenkapital. Slik at den metoden som da egentlig står i skal vi se. Den metoden som egentlig står i skal vi se. I lova, det er jo den metoden her. Totale eiendeler minus total gjeld gir netto eiendeler, så skal du trekke fra aksjekapital og fond for vurderingsforskjeller, altså bundefond, aksjekapital og bundefond. Da får du 4,5 millioner. Det er den tekniske metoden som framgår av lova. Men så sa jeg at alternativt, den raske metoden, det er å ta overkurs, pluss annen kapital. Og hvis dere ser da i teksten, så var det, jeg husker ikke hva det var, men hvis dere går tilbake til teksten for å gjøre det, så ser du at det var oppgitt en overkurs på 1,5, og det var oppgitt en annen kapital på 3, og det blir jo også 4,5 millioner. Så det er på en måte en raskere vei å gå. Nå står det at, skal vi se der, altså hvis det har vært en aksjekapitalutvidelse etter mellom 31.12 og
beslutningstidspunktet, generalforsamlingsdato, så ville det faktisk kunne bli en forskjell, for da skulle du trekke fra aksjekapitalen, ikke på balansedatoen, men på beslutningstidspunktet. Og det står i lova, den teksten i lova, at likevel slik at det den registrerte aksjekapitalen på beslutningstidspunktet som skal legges til grunn. Så da vil dere få en liten forskjell mellom den raske metoden og den tunge metoden som står i lova. I det tilfellet der da. Ja, men hva si, hvis det ikke har vært noen aksjeoverlending, så har du den enkle metoden å bruke da. Den 3,5 pluss 1,5. Ja. Men ja, du kan si det oppe, du kan jo. Ja, du kan trekke fra den uansett, kan du si. Ja. Mm. Og vanligvis så er det vel ytterst sjelden at det i praksis er noen forskjell da. Altså at det gjøres på den korte perioden der noen aksjekapitalutvidelse. For det har enkelte juridiske komplikasjoner med det, knyttet til utbytte og ja. Ok, og så sto det i den oppgaven at det skal trekkes fra, for det var Oline, var en som het, skal vi se, Torvald har et langsiktig lån, ja, på 1,5 million, men oppgir at 0,8 av utbyttet skal brukes til å nedbetale gjelda. Det vil si at vi må trekke fra 0,7 på handa, kredit til eiere og dagligledere og sånn, ledende ansatte i selskapet skal trekkes fra, men bare den delen som ikke blir nedbetalt gjennom utbytte. Sånn? Han mottar utbytte, så bruker han 0,8 til å nedbetale gjelda, og da egentlig i nettoeksponeringen på han 0,7 som vi vil trekke fra. Kari mottar et lån i forbindelse med aksjeoppkjøp mellom 31.12 og beslutningstidspunkt. Beslutningstidspunkt er lik GF-dato. Altså han Torvald, han mottar et lån på, hadde et lån på 1,5, vil bruke 0,8 av utbyttet til nedbetale, så derfor må vi trekke fra 0,7 på han. Og Kari mottar et lån i januar på 1 mil, ergo må vi trekke fra dem to låna. Og det står i lova at det skal gjøres kredit for sånn, til ledende ansatte. Men det skal ikke gjøres fradrag for kredit som avlegges ved avregning i utbytte. I løpet skal det deles ut etter første led, skal det også gjøres fradrag for egne aksjer. Og så står det også, skal vi se. Altså det skal gjøres fradrag etter kredit og sikkerhetsstillelse til ledende ansatte i selskapet. Men du, så skal komme. Ja, det står her, ved beregning i første led skal det gjøres fradrag for andre disposisjoner etter balansdagen som etter loven skal ligge innenfor ramma. Og det vil si at det har ikke noe å si at du, Kari, får det lånet etter 31.12. For det skal også gjøres fradrag for disposisjoner i den perioden her, som om det var gjort foran. Men så har de på en måte en uthevet skrift her. Og det står, det skal ikke gjøres fradrag for kredit- og sikkerhetsstillelse som er tilbakebetalt eller avviklet før beslutningstidspunktet. Det vil si at hvis du nedbetaler gjelda di før generalforsamlingsdatoen, så skal det ikke gjøres fradrag. Sånn? Hvis du nedbetaler den gjelda du hadde før generalforsamlingsdatoen, så skal det ikke gjøres fradrag for den gjelda, det lånet du hadde. Og det er faktisk en innmari stor forskjell fra tidligere, for da drev folk og nedbetalte utbytte, da var det 31.12 som gjaldt, så da drev folk og nedbetalte gjelda si før 31.12 for å kunne dele ut utbytte. Men hvis du da gjør det før generalforsamlingsdato, betaler den gjelda di, så trenger du ikke trekke fra for den gjelda. Og det du kan gjøre, den teknisk da, for at den ikke skal trekkes fra for, så kan du da for eksempel nedbetale, bare låne noen penger, nedbetale rett for generalforsamlingsdato, og så får du utbytte, og så tilbakebetaler du gjelda du tok opp. Men det er det nye nå, at du får en utsatt dato for nedbetalingen gjelda skal trekkes fra. Så da blir det høyere utbytte da, hvis du ja. Nedbetaler før? Før generalforsamlingsdato. Ja. Før så måtte det være før balansedato. Mm. Ja. Og det følger av den utheva skriften her. Og så bare tar jeg med også,
sant? Du må også ta hensyn til disposisjoner i mellomperioden, andre veien, altså både inn og ut faktisk. Både hvis du begunstiger BD-situasjonen ved å betale tilbake gjeld, eller trekke fra utbytte, redusere utbyttegrunnlaget dersom du utbetaler gjeld i mellomperioden. Sant? Så det slår begge veier. Og så har dere også i dag tillegg den her nye faneparagrafen, som sier at selskapet kan bare dele ut utbytte så langt etter utdelingen har en forsvarlig egenkapital og likviditet. Altså nå er ikke bare egenkapitalen som er krav om, men også likviditeten. Og derfor var det siste spørsmålet i den eksamensgava, det var jo at selskapet hadde gått på en smell da. Før generalforsamlingsdatoen, altså rent driftsmessig, og har problemer med å betale lønn og sånn. Og da er det ikke særlig forsvarlig å ta ut utbytte. Og grunnen til det, det ligger i det ordet likviditet. Det er ikke bare, altså du kan gjerne være solid, men du trenger, kan ha dårlig likviditet for det, men det er krav om begge skal være oppfylt. Og det oppdaget jeg har jo, det er jo folk som er rike, for å si det sånn, i aksje og papir, men de trenger jo ikke være likvide. Jeg har jo ofte har vært borte sånne forretningsfolk som driver med sånt, og det er ofte mange av dem som sliter med likviditeten. Og der kommer jo den formuesskattdebatten inn da, hvor folk må ta ut utbytte for å betale formuesskatten. Så du har problemet av og til at du er bundet i aksjer, og dermed ikke nødvendig likvid likevel. Det var på privatplan, men det samme for bedrifter. Sliter du med likviditet, så er det ikke forsvarlig å ta ut utbytte utenfor den aller siste paragrafen her. Eller aller siste ordet i paragrafen. Likviditet, hvor var det store? Der, ja. Men legg merke til den mellomperioden her altså. Du skal ta hensyn til bevegelser både som øker i form av nedbetaling av gjeld, eller bevegelser som reduserer grunnlaget for utbytte gjennom å ta opp gjeld, eller ta opp lån da, i mellomperioden. Ok. Da har jeg ett tema igjen, og det er dette med endring av avskrivningsperiode. Jeg har lyst til å bruke et eksempel jeg hadde i heftet. For jeg tror det egentlig er ganske beskrivende. Man har en... Ja, jeg tror det er oversiktet. Altså, man har et bygg som har en bokført en anskaffelseskost. Første i første, 2060-0 med 20 mil. 20 millioner. Før vi går videre. La oss tenke oss netto bokført verdi for det bygget. Per 31.12, XD0, XD1, og så går vi videre ned til XD5, XD6, XD7. Netto bokført verdi av det bygget. Ja, har vi litt plass der også. Og da lager vi tre kolonner. Det er eksempel i forelesningsnotatet, eksempel 3 i forelesningsnotatet, FNO anleggsmidler. Så det er ingen oppgave, det er et eksempel. Og så skal vi lage oss tre kolonner her. Og det enkleste er jo hvis vi nå avskrivningsperiode over 20 år. Altså en kolonne for 20 år. I ungdomsspråk så heter det at dette er dritenkelt, som ikke liker ordet, men sånn er det. Sant? Og den er jo enkel, sant? For det går 19, 18, smukk, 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 smukk. Det er bare å trekke fra 1 million hele veien, sant? 20 år, 1 million i året. Og da er du nede i 12 mil her. Nå setter jeg 12.000 i da, for jeg opererer i hele 1000. Så det blir 19 millioner her, 18 millioner. Og så blir det da 13 på det tidspunktet her. Og 12 millioner her. Den er enkel, sant? Hvis vi nå bruker 25 år,
Så det bare ta, da blir det litt mindre urundtall, da blir det årlig. Jeg kan godt skrive årlig her nede da, det jo litt morsomt da. Årlig her jo 1000, sant? Hva blir årlig hvis vi avskriver 25 år? 20 millioner delt på 25 800, ja. Da vil vi her være, ha, skal vi se, 19200, 18400, og så vil vi her ha 15200 og 13600. Men så hvis vi nå var litt mer pessimistiske, vil ha 1500, 15 år, men 15 år, da vil det være 1333, altså 20 millioner over 15 år. Da ville vi her, ja, det ikke så viktig hvordan det ser ut, men det kan da bare ta at her nå så ville det da være 18777, blir ikke det? Og så videre. På slutten av perioden så ville vi her ha 10667, og så ville vi ha 9333. Og der har vi tallene. Det er innmari viktig å ha dem på plass, tallene. Hva tror du vi som ville foretrekke? Jeg vanligvis vil ha en foretrekke kortest mulig tid. For at jo lavere bokførsverdi er, jo mindre er jo risikoen for overvurdering i balansen. Hvis det for eksempel er prisfall i markedet og sånn, så vil nok foretrekke det. Så slipper du liksom mindre risiko for nedskriving. Ok. Så er vi nå over 20 år. Nei, 20 millioner som skal avskrives over 20 år. Så heit. Jeg skal bruke den før da, men ok, vi tar den der. Dette er den vi startet med å avskrive over 20 år. Det vil si etter det her er 10 år, og når vi da er utgangen, altså poenget nå er at vi skal avslutte regnskapet per 2067. Vi kommer til 2068. Vi skal avslutte regnskapet per 67. Det vi har da, det vi ikke kan gjøre noe med, det er det som har skjedd frem til nå, per utgangen av 2067. Da har det gått til sammen, nei, 2066, det er jo ferdig, det regnskapet ferdig, sendt til Brønnøysund og ferdig med det. Vet du ikke for øvrig at fra neste år, så godtas i Brønnøysund kun årsregnskap sendt inn elektronisk, ikke via papir. Så man, da må man ha en sånn årsregnskapspakke, men det er bare så ikke vet det. Ok, man er ferdig med 2066-regnskapet, det er sendt til Brønnøysund, og per 66 så har det gått 7 år, og etter utgangen av 66, sant, så står det da i balansen 13 millioner. Det står 13 millioner etter 7 år. Altså 2066. Utgangen der så står det 13 millioner. 13 mill. Nei, jeg skal ta vekk den, men det står 13. 13. Og så skal vi nå avslutte per i år. Altså per utgangen av 67. Vi står her. 67. 31-12, 67. Hvis vi ikke gjorde noe, hvis vi fortsatte å avskrive over 20 år, hva ville da balanseført verdi være ved utgangen av året? 12. Sant? Det står jo der, 12. Hva ville balanseført verdi vært dersom vi hadde avskrevet over 25 år fra dag 1? 13600. Altså 600 høyere. Ja, høy, eller 1,6 høyere enn 1,12 da, men 600 høyere enn den her. Altså 13600. Ja, litt høyere enn den her, ser jeg. Men ja. Sant? For da ville vi vært på en linje her. Sånn cirka. Ja, ble litt, ja, vi må ta den litt oppi for å... Sånn. Vi ville vært på 13600 der.
Hva skjer da? Jo, det som det som kan gå galt, det går galt, ja. Hva skjer da? Jo, vi skal opp, vi har en IB på 13, vi skal opp en UB på 13600. Da får vi en negativ avskrivning, vi får en inntektsavskrivning på 600. For vi må opp på den der. Eneste måten å komme opp på den på, endringer i bokførtverdien når vi ikke har kjøpt noe, det jo gjennom avskrivning. Og da får vi en avskrivning på 600 i form av en kredit. Og vi får en UB på 13600. Er du med på den? Det kalles for full inntektsføring. Det er full inntektsføring. Da går vi dit. Alternativet, knekkpunktløsninger, det er å si at vi tar utgangspunkt til en 13, men så avskriver dem over 5 år mer. Altså sånn. Vi tar utgangspunkt til 1,3, men avskriver dem over 5 år mer. Hva ville komme inn i det? Det finner vi ikke der. For det vi må gjøre da, det er å ta 13 millioner, som var IB-en, minus 13 millioner, delt på resterende. Her hadde vi det gått 7 år. Det skal gå nå 25. 25 minus 7 er 18 år. Og da får vi 7,2,2. Og da får vi en UB på 12,278. 12 millioner, 728. Nei, 228. Ja, 12 millioner, 228. Knekkpunktløsninger. Det er ikke så vanskelig, men står man fast, så står man fast, for å si det sånn. Men det lønner seg faktisk å få ut en sånn beregning som det her. Det er gitt en del oppgave på det her, og dere har også fått, jeg vet, en av løsningene som jeg har laget et regneark, hvor jeg beregner alt det her, egentlig, bortover. Da tror jeg gjorde det bortover, stedet for nedover, men det spiller ingen rolle. Ja. Spørsmål? Ok. Hva var det du gjorde der? På den nummer 2? 13 millioner, altså minus 722. Ja, men det du gjør da, er å ta de 13 millionene som du har per siste årsregnskap, og så fordeler du, altså nå skal du utvide perioden. Du kan si, du har per siste årsregnskap, 2006, har du avskrevet over 7 år. Sant? Du var nede i 13 millioner, du hadde avskrevet 7 år. Ok? Hvis livet fortsatte som før, så ville du være avskrevet 1 million til og være nede i 12. Men så sier du at nei, nå finner vi ut at levetiden på det bygget her, det er ikke 13 år til, men det er 13 pluss 5, altså 25 år, altså 13 pluss 5, 18 år. Og det du gjør da, det er å ta den IB-en du hadde på 13 millioner, og så fordele over restlevetiden, som ikke var 13, men nå 13 pluss... Plus 5. Sånn, for du utvider levetiden med den perioden. Og da får du 13 på 18, det er 722, 2222, etter en sånn. Og så får du 12,277, ja. 78, ja. 78 skal jeg stå der. Ja, det var en liten feil der. 278 skal jeg stå. Altså det som står her. Ja, ja. Ja da, det er innmær, altså, dere ser jo at det er innmær logisk, og det, spesielt når du ser det visuelt som det her. Hadde jeg en, jeg tror jeg har en sånn tegning i løsningsforslaget på den, tror det. Ok, hva hvis man avkorter? Altså, og det her, det ene, dette her kalles full inntektsføring. Da tar du liksom helt ut så mye du kan. Og det andre kalles jo da fordelt inntektsføring. Altså, for da fordeler du utvidet levetid over resten. Her tar du på en måte fullt ut og går tilbake til den som om du har skrevet over 25 år etter fra dag 1. Hva tror du en som var ute etter utbytte? En som er ute etter utbytte, høyt utbytte, grunnlag. Hva vil han foretrekke? Hva gir best resultateffekt? Det er jo definitivt den der, sant? Det gir jo et resultat som er 1,4 millioner, nesten.
1,3 millioner høyere enn det andre. Og det står i balansen, for at du har en balanse her som er 1,3 millioner høyere enn i en tilfelle enn andre tilfelle. Og det gjør jo at årsresultatet vil være 1,3 millioner høyere før skatt, ja. Så må vi trekke fra skatt og sånn. Er det usatt skatt eller betalbar skatt? Usatt, for alt det vi holder med nå, det er jo, har ikke noe med det skattemessige å gjøre. Hvordan er det skattemessige livet her? Det skattemessige livet er saldosystemet. Og det er, dette her vi driver med nå har ikke noe med skattemessig å gjøre i hele tatt. Det var dere ferdig med på onsdagen. Dette her er jo bare regnskapsmessige ting vi driver og gjør for at regnskapet blir korrekt. Saldoverdiene, de lever sitt eget liv fullstendig uavhengig av hva vi måtte finne på å gjøre her. Ok, avkorting i levetida. Ja, da gjør vi akkurat det samme. Fordelt, nå avkortes jo den med 5 år da, til hit. Skal vi ta den fordelte først da? Ja, da tar vi bare den samme 13 millioner og fordeler på sånn. Og da går vi ned dit. Det vi gjør, vi har jo 13 millioner i NBV. Vi har minus avskrivning, som da er 13 millioner delt på de 13 som vi hadde regnet med å avskrive i forhold til. Men nå er jo de redusert med 5. Så da blir det bare 13 millioner delt på 8, og det gir hver 1,625. Og da får vi, ja, hva får vi da? I 11,375 eller noe sånt, i bokført verdi. For da tar vi de 13 millionene og fordeler på, planlagt var jo resterende 13 år, men nå reduserer vi avskrivningsperioden fra 20 til 15. Og da må vi redusere med 18,25, eller ja, til 16,25, og da får vi et bokført verdi på, ja, det står vel ikke her kanskje, men ja, i hvert fall, ja, det står vel her oppe. Ja, 11,375, ja, det står her, 11,375. Det kalles for fordelt kostnadsføring. Da fordeler du kostnadsføringen på en resterende periode, fordeler den over resterende periode, og så kan du alternativt ta full kostnadsføring. Fullkostnadsføring, og da skal du ned på der du ville vært dersom du hadde avskrevet over 15 år fra dag 1. Kan noen si meg hvor i finne tallet, hvor vi ville ha vært dersom vi hadde avskrevet fra over 15? Helt korrekt, da ville vi vært der. Så det er de 9,33 der. Og ser dere da at da får vi en avskrivning fra 13 til 9,33, en ganske kraftig avskrivning. 13 til 9,333, det er faktisk hele 3,666667, en innmari stor avskrivning. Det er jo en formidabel forhold til det vi hadde her i sted, som var pluss 600 i avskrivning, nå er det minus 3,667. Den består egentlig av to element, nemlig effekten av kortere avskrivningsperiode per første i første, på hvor mye det er. På 2,333, 2,333, altså hvis vi bare tar vekk hjørnet her, kutter hjørnene, 2,333, pluss årets avskrivning derfra til dit på 1,332, på 1,332, derfra til dit på 1,332, eller noe, altså, ja, 1,330, det er ikke avrundingsgreier her, 1,334 kanskje, 1,333 skal det egentlig være på. Som består av to element, som til sammen utgjør 3,666. Eller 667. Ja. Sant? Så da skal du ned på en der, men det består egentlig av to element, derfor at det er dit.
først IB-effekten, og så deretter. Men alt, vi vil ikke her splitte den IB-effekten noe ekstraordinært eller noe sånt. Men vil, begge to vil inngå i avskrivning. Men det er klart at du kan jo da i note redegjøre for den, hva den består av. Men er det noe krav? Ja, altså hvis det vesentligst vil gjøre det. Ja, og det er klart at du bør jo også i note si at du har endret avskrivningsperiode. Og da er det naturlig også å kvantifisere det. Ja. Hva er revisorgladest i her da, av disse to? Han vil nok foretrekke altså full kostnadsføring, gå ned på hit. For det er klart at en, og hvorfor det? Jo, for det at sannsynligvis så vil jo også en lavere avskrivningsperiode, en kortere avskrivningsperiode, også på en måte reflektere en lavere markedsverdi. At egentlig det, det tyder på et raskere verdifall i markedet når du har en kortere levetid. Og det er klart at jo lavere ned du går her, jo egentlig vil, mindre vil jo behovet være for nedskriving. For hvis nå verdien, den markedsverdien lå mellom her da, sant? Så ville jo det her medføre behov for nedskriving. Hvis du la det her ned på, så ville du ikke gjøre det helt tatt. Så han vil nok være mest glad i på en måte å legge seg på full kostnadsføring. Det er en oppgave som går på akkurat det der, litt tid tilbake. Ja. Hvor man egentlig, sant, i neste spørsmål, så ga man oppgaven en netto realiserbar verdi som lå midt mellom. Slik at hvis du la på en løsning der, så var det ikke noe behov for nedskriving. Hvis du la på en fordelt, så måtte du da nedskrive. For det ble oppgitt en verdi som lå midt mellom de to da. Men det er litt tilbake. Jeg husker ikke akkurat nå. Hvilken. Ja, bare for å ha sagt det, sånn netto gjenvinnbart beløp. Hva er det for noe? Netto gjenvinnbart beløp. Bruksverdi og markedsverdi. Høyeste, ja. Altså, og jeg brukte jo den bruktbilen da, som eksempel, sant? På at du kan ha, altså det er jo ganske klart at hvis bruksverdien er høyere enn markedsverdien, hva gjør du da? Du selger den ikke. Sant? En eller annen driftsmiddel eller hva det måtte være. Hvis du har høyere verdi av bruken enn det markedet vil gi. Har du en bruktbil som du har en glede av på 30 000, og så får du bare selge den for 15, så beholder du den bilen. Og det samme gjelder et anleggsmiddel. Og det er jo det som er bakgrunnen for at gjenvinnbart beløpet er det høyeste de to. Hvis markedsverdien er høyere enn bruksverdien, det bør du kvitte med å selge ganske fort. Da. Men den utregningen av den bruksverdien det, var litt morsom. Så det sånn, det der, den står jo i revisorhåndboken. Ja, det jeg kan si, ja, den er litt komplisert, men det jeg kan si for dere da, det er at vanligvis så står det sånn, litt sånn skjult at her, altså hvis du får oppgitt avkastningskrav, og du har oppgitt en årlig kontantstrøm, så er bruksverdien kontantstrømmen del på avkastningskravet. Hvis man da, slik at hvis du får oppgitt avkastningskrav og årlig kontantstrøm, så er det tydelig at her nå, da er det signal om at her skal du beregne bruksverdi. Da er det signal om det. Altså, bruksverdi, en vanlig måte å beregne bruksverdi, da er vi tilbake på verdisettelseskurs egentlig. Sånn. Bruksverdi er lik årlig kontantstrøm delt på avkastningskrav. Del på avkastningskrav. Det vil si at, bare sånn triks da, hvis dere i en sånn, får en sånn oppgave, og dere får oppgitt en oppgavetekst, både en kontantstrøm og et årlig avkastningskrav, så er det, kan det være signal på at her skal du beregne bruksverdien. Mer komplisert tror jeg ikke blir for dere i oppgave. Sånne andre kompliserte, det blir litt for komplisert. Og prinsippet er jo det samme, bare at du på en måte i praksis så vil du jo gjøre en mer nøyaktig bruksverdiberegning, basert på virkelig kontantstrømmer og sånn, hva som skjer. Men den informasjonen får du ikke i oppgave. For det her er ikke et kurs til finansiering eller nåverdiberegning heller. Men det er i hvert fall dere bør kjenne til det teoretiske begrepet bruksverdi. Og
Hva hvis de nå flytter på vekst da? Hvis de nå plutselig sa at, og i tillegg forventes en vekst på 2,5%? Jo, da tenker dere, men dette har vi lært om i det andre kurset. Og så tar dere da minus vekst her, sant? Det tror ikke dere får da, men hvis det blir oppgitt. Hvor står dette her enda? Det jeg nevnte nå, dette med bruksverdi, er lik høyeste, nei, unnskyld, at netto gjenvidbart GB, eller noe sånt, er lik høyeste av de to. Ja, nedskriving av anleggsmidler. Vi har ikke en egen anleggsmiddelstandard, men vi har en standard for nedskriving av anleggsmidler. Det er jo litt rart da. Ikke rart, men. Det er fortsatt ikke rart, for at lova definerer jo hva anleggsmidler er for noe. Hva sa du? Du tenkte på den NRS-en? Ja, den skal du få referanse på. Den finner du. Det er vel den forløpig igjen. Den finner du på side 1382. Nedskriving av anleggsmidler på side 1382. Det er en forløpig standard. Hvis dere skal være korrekte, da. Det er ikke så viktig, men. Da skriver vi NRS, og så skriver vi forløpig hvis det er en sånn en. Bare for å markere at den forløpig. Så sa jeg at dette med en vi har ikke en egen anleggsmiddelstandard, og grunnen til at det står i lova, og da jeg inne på liksom kjernepunkt, altså på en måte rekkefølgen, jeg har sagt det dere før, rekkefølgen i referansene, det er primærkilden i lova, særlig regnskapslova kapittel 5. Den trenger ikke pugge for å ha med lova på et eksamen. Og så, men der står mye definisjoner og snadder altså. Og henvis først til det, og deretter til god regnskapsskikk. God regnskapsskikk er sekundærkilden. Som jeg sagt dere før, når det gjelder å henvise, altså, ja, da er jeg ferdig med temaen. Da tenkte jeg bare si litt om eksamen og sånn. Jeg tror ikke vi kommer til å holde på i 3 timer også, men skal vi da gå over på råd og ving til eksamen? I den grad vi ikke har hatt det før. Jeg aner ikke hva dere får, som jeg har sagt. Men vanligvis så har dere det så travelt til eksamen, og med mindre det kommer en diskusjonsoppgave, grei ut om, eller hvordan er det med FoU og sånn, et eller annet sånt, så konsentrer dere om beregningene. Konsentrer dere om utregning og det tallmessige. Få fram det. Og da er ofte det referansene sekundære. Men hvis du nå likevel måtte slå opp i revisors håndbok for å finne den referansen, for eksempel hvis det står noe om beregning av faste tilgangskostnader på egenproduserte varer, så står det i NRS 1 for varelager. Så sånn for all del å nevne den henvisningen da. Uansett, gå gjerne da via gå via loven først, slik at referer da først i dette tilfellet paragraf 5.2 i regnskapslova og NRS i en punkt, sånn og sånn. Hvis dere ikke går inn på punkt i NRS-en, så skriver dere bare NRS 1 uten punktanvisning. Hvis det er sånn at du har vært inne på og slått opp i NRS-en og lest i teksten der, så henvis det punktet du har lest og slått opp. Skjønner dere? Altså, hvis, om ikke annet, så bare sleng på NRS-en uten henvisning. Hvis du har brukt den, så funnet den fram, så henvis det punktet. Ellers så trenger du ikke å gå inn og finne et punkt bare for å brife. Bruker vi ordet brife fortsatt, forresten? Ja. Ja, sant? Bare for å vise liksom at det her kan dere. Men så har du at hvis det er en teorioppgave, da blir dette viktigere. Da må du prøve å finne. Men der også er rekkefølge akkurat den samme. Primært lova, sekundært god regnskapsskikk. Og prøv å strukturere det på en måte der. Og diskutere på en måte der.
Det er, hvis det teorioppgave, så det ikke så innmari mye som forventes. Jeg bruker jo av og til som en mal på hvor mange spør hvor mange sider en eksamensbesvarelse bør være på. Så sier jeg at ja, en sånn minimum, eller sånn, i hvert fall en middelsbesvarelse, altså det har i grunn, egentlig så vil jeg ikke svare på spørsmålet, bare for å si det, for det har ikke noe å si. Og spesielt i faget her har det overhovedet ingenting å si. Men det er klart at i for eksempel et fag som revisjon, så er det jo sånn at jo mer du har skrevet, jo mer innhold har du kanskje gitt det her. Da. Det er ikke alltid sånn, da. Det er noen som skriver alt de vet om et tema, og håper at litt av det de skriver samsvarer med eksamensoppgaver. Det er ikke særlig lurt, men jeg bruker å si at la oss si en tre timer per time. Tre sider per time, sånn. Da er det oppe i 18, da, ikke? På 6 timer. Men jeg kan trøste dere med det, at hvis det her er en teorioppgave på en time, så er det de færreste av dere som kanskje vil skrive tre sider. Så skriver dere en side eller en halv side, så bare, kanskje la det stoppe med det. La dere liksom være fornøyd med det. Men det er utrolig viktig at det står en halv side eller en halv side. Faktisk bare en halv side kontra ingenting. Det er stor forskjell, altså. Det kan gjøre i hvert fall at du er fort oppe på en E på det spørsmålet. Og det er, en E, det er forskjell på null og... Altså, det kan utgjøre en forskjell. Så pass på ikke helt sorte hull. La dem i hvert fall være grå, for å si det sånn. Svar et eller annet. Og så gjelder det, altså jeg skjønner det er eksamen, og jeg hørte noen kommenterte onsdagens begivenheter der og sånn, og det er en eksamenssituasjon hvor du er stresset og ikke rekker hverken å gå på do eller andre ting. Men jeg skjønner jo det at det er en stresset situasjon, men av og til så gjør man det også vel vanskelig, og det er akkurat som jeg sier til sagt døtterne mine på videregående og sånn, les oppgaver, altså svar på spørsmålet, og så alle har sikkert opplevd at du har misforstått oppgaver til eksamen, eller sånn på videregående en gang, misforstått oppgaver, skrev noe annet jeg spurte om. Her gjelder det å lese oppgaver her også. Det er stort sett ingen overflødig informasjon. Altså sånn lureinformasjon, det er det stort sett fritt på, men vi hadde jo nettopp et eksempel på lureinformasjon i den utbytteoppgaven, hvor dere hadde oppgitt FoU, som var relevant etter den gamle lovgivningen, men ikke etter dagens lovgivning. Det var en sånn lureoppgave, og det, akkurat i sånne overganger, klarspannet. Så jeg kan ikke garantere at det ikke kan forekomme, men jeg tror man ikke... Og i sånne tilfeller så var det fortsatt relevant, da, for da, liksom, da så man jo fort noen som var utdatert og ikke hadde fått med seg at det kommet en ny lov knyttet til det her. Så da var det kanskje relevant å informere om det, eller å ta det med. Men ellers så prøver man å unngå sånne overflødige ting. Eller unødvendige ting, da. Det har også vært overflødige ting. Av og til så har det jo på en måte vært mer informasjon enn hva som kreves for å løse oppgaver. Men da blir jo den kunne være nyttig for et kontrollformål. Ja, det blir en per år. Nei, ja, det... Nei, altså, de fleste kommer igjennom på et vis, da. Nei, jeg tuller. Nei, altså, de fleste kommer igjennom på et vis. Men prøv å disponere tida slik at, altså, ok, hvis du ikke rekker oppgave D på femte oppgave, da, så prøv i hvert fall å komme dit til at du får begynt på femte oppgave og rekker ABC, skjønner du? Ellers så forsvinner liksom... Hele den oppgaven. ABC får du i hvert fall med deg en del. Og det er ofte sånn at det er jo enklest på en måte å svare på A, og så blir det vanskelig. Altså, jeg mener jo definitivt at hvert oppgavesett bør inneholde A-moment og B- og C-moment, altså forskjellige vanskelighetsgrader, slik at det ikke er håndskrifter som avgjør. Og det jeg kan si der, det er jo at... Men samtidig så teller altså, en A-moment-oppgave som teller 10%, får akkurat samme score som en C-moment-oppgave som teller 10%. Det er ikke noe forskjell på, og derfor er det viktig på en måte for dere å hente de billige poengene og score på de billige poengene, i stedet for å slite med de C-momentene. Alle skal ikke klare C-momentene. Og du kan, jeg tror kanskje det er et greit utgangspunkt å måtte, kanskje tenke seg at her skal jeg faktisk kanskje ikke klare absolutt alt. Men jeg vet ikke om det er helt tilfellet, for jeg så at du har satt opp en sånn poengscore. Ja. Og da så jeg at for eksempel i en oppgave der du har A, B, C, D, E, så er de vekta forskjellige. Ja.
Nei, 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 det, nei, det er forskjellig. Ja. Men nå sa jeg bare C-moment og A-moment. Ja. Altså moment av vanskelighetsgrad da. Ja. Altså hvis det oppgave har en 10% vekt, og den er innmari enkel, det er bare ta enkelt utbytte, så annen egenkapital pluss overkurs er lik. Og den, vel, den har 10%, så får du samme ut de 10% da, som om det her er forferdelig vanskelig slutten av konsernoppgave etter annet styr. Men den er også vekta 10%, så får du 10 poeng eller 10% for begge to. Ja, men ofte er det kanskje ikke vekta. Nei, nei, men jeg sa, jo, men det kan jo ha noe med tidsforbruken å gjøre også. For det kan gå til at på en enkel oppgave man regner mye, som gjør at du får 10% selv om det er enkel. Og på en vanskelig oppgave så slipper du å regne. Men du må tenke, men du får likevel bare 10%. Ja, så det er det mer det jeg sikter til. Altså, men det er klart også at det som ofte skjer da, det er jo på sånne C-moment så er det sånn at hvis den har 10 poeng da, så er ofte det som skjer at dem som ikke klarer å, ok, de mister 10 poeng. Men vi vet jo ikke det. Nei, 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 men dere vet, ja, men det er klart at... Vi vet jo ikke at den har 10 poeng og den har 10 poeng. Men bare for å ha sagt, men bare for å ha sagt det, så kan vedkommende få 12 poeng for at han klarte det så bra. Men hvis du ikke klarer det, så blir du bare trekt for 10. Sånn, for, ja, det er en måte. Men når det gjelder poeng, så står det jo gjerne, det står jo tidsangivelse per oppgave. Nei, nei, det gjør det ikke. Men det er klart, på en konsernoppgave så veier du for eksempel at merverdianalysen, den er relativt fort gjort. Så der er det, la oss si, av den oppgaven kanskje 10 poeng, 10% da, av den oppgaven. Og så vet du, hvis det er komplett konsernregnskap, så er det kanskje 40%. Du vet jo sånn cirka hvertfall. Og det kan også trøste deg med, det er ofte at du justerer dette ned slik at det som studentene har klart for høyeste verdi, enn kanskje det skulle hatt da. Slik at på en måte der folk er svak, at det da kanskje tillegges mindre vekt enn det kanskje den skulle hatt. Og så kompenseres, men ikke heng for mye opp i prosentene, men så kompenseres det med sånne tilleggspoeng. Da. Ja da. Men jeg tror på en måte, altså jeg vet jo hvordan det blir, og det er jo, jeg synes jo de at man har blitt flinkere til å på en måte hensyn ta tida senere årene. Det har ikke vært så galt som det var. Det var en periode hvor det var sånn voldsomt sånn kalkulatordrill nesten. Altså. Men det er jo meningen at det skal være både det og teori, for å si det sånn. Det er litt vanskelig. Jeg vet ikke. Jeg er jo spent på hva som kommer. Av og til så treffer man, og av og til så treffer man ikke. Altså. Men det er jo sånn at det jevnes ut. Da. For man vurderer jo det her samlet, uansett. Da. Ja, nei, så, og lese spørsmålet godt, og det er også at av og til så er jo på en måte kanskje oppgaven, altså informasjonen gitt i oppgaveteksten, av og til kan være gitt i et regnskap. Men du har jo sett det for eksempel, av og til så står det et mottatt utbytte for eksempel opp under finansinntektene, og da er det indikasjon på at det er en permanent forskjell som ikke beskrevet i teksten, men som ligger i selve regnskapet. Det har vi vært innom før, en gang, vet jeg. Ja, ellers så blir litt tidlig hjemme i dag, men ellers så blir jeg her mandag og tirsdag. Og hele eksamensdagen, selvsagt. Det opptaket her, det tror jeg muligens at det blir sendt mail om. Jeg vet ikke om, det går nemlig ikke automatisk inn på BØK 610, tror jeg. For at det er utenom forelesningsplanen som jeg har meldt inn, men jeg skal høre med på Kristian. Enten så legges det ut på den, eller så sender ut en e-post via Fronter om at nå ligger det. Og så ligger linken til det der. Sånn som jeg gjorde i BØK 620. Det har noe med tekniske oppsett å gjøre. Ja, klokka har blitt litt over 11 i hvert fall. Ja, dere vil hive dere på lesehallen. Hive dere i gang. Kom i gang. Så da, hva spørsmål er det ellers? Ja. Ja, Karoline. Hvis vi har millioner og sånn, og så står det av rundt i hele tusen, da
det jo greit, men kan vi, skal vi ha det smaltall og styr? Nei, det har ingenting å si. Nei, det bare, det, jeg tror det framgår oppgave om du skal bruke det ene eller det andre. Og jeg tror også, også hvis du skal være hele 1000 da, for eksempel, så, så vil det nok være beregninger som gjør at den blir rund likevel, for å si det sånn. Vanligvis da. Hvis det sånn at det ikke står noe og du får urunde tall, og, så, så det ikke utslagsgivende, for å si det sånn, i hele tatt. Nei. Ja, ikke, ikke bruk tid på det, på å få dette helt presist. Da er det metoden og... Mm. Ja, men det, det vil aldri skje, det vil alltid være avrundet til i hvert fall nærmeste krone. Det... Ja, og tenker på sikkert, vi satt og jobbet med omløpsaksjer og litt sånn der, og så her aksjer, og så ble det jo ja, det blir jo litt forskjellig. Ja, nei, klart, altså hvis du, ja, ja, det har jo vært noen sånne, blant annet aksjeoppgaver, men det, det er jo overhovedet ikke avgjørende, jeg vil ikke bruke tid på sånne avstemmer, få helt å stemme, altså. Det Nei, det jevnes ut. Nei, nei, det du vet hva tallet skal være. Det ofte, du bruker litt tid på første besvarelsen. Det jeg ofte gjør er å plukke tilbake igjen de fem første for å sjekke at de ikke har endret nivå i løpet av runden. Ja, nei, men bare ta kontakt. Så, hvis de ikke ser dere før den tid, så får dere hjertelig lykke til eksamen. Og så møtes vi... fredag med uke, i hvert fall en del av oss, da, til verdsettskurset. Takk for ekstra forløsning. Ja, det er bare hyggelig det. Det, det gjør vi, vet du. Yes, ok. Takk for i dag. Altså, ny telga. Og, og, nei, men, altså, vi må jo... Dere må jo gjøre det også, da, for å si det sånn. Ja.